presume. I cannot tell you how I survived in this culinary pioneering in Norway. I can only tell you about the power of my profession or our profession. What is it in this profession that makes us so happy? Food is the concern of everybody, if it's Brazil or Norway or France. Now, when I quit the restaurant, I have spent 5 years, 6 years making television shows. First of all, it was the concept of Gordon Ramsay's Kitchen Nightmare in the Norwegian version. But the series was named Hellström is Cleaning Up. And we went into maybe 40 restaurants. A few of them survived. And then we changed the concept into visiting people at home. Families struggling with food. I have seen and I have been shocked to see how people are struggling with food. There is a lack of knowledge, there is a lack of motivation, there is a lack of economy, there is a lack of everything. Food has become a great problem for many. I can sum up that when you can cook, you can solve most of the problems most of the time because you can create good atmosphere, if it's at home or if it's in the restaurants. The meal is so important for us. And we chefs, we are so fortunate, we are so happy to, because we know how to cook and we can go everywhere to do this. I will show you just a small video from one of the programs. It's about a family, a couple with one daughter, and there is a problem there. Til daglig studerer Astrid helsefag, mens Øystein jobber på Europris. Og det var mellom butikkhyllene de to fant den store kjærligheten. Jeg begynte å jobbe der han jobbet på Europris i Vikersund. Så har vi gifta oss da. Når jeg traff han, da var det jo nougatti til alle måltid. Morgen, middag, kvelds. Men det er jo sånn, når du er nyforelsket, så tenker du ikke så veldig mye på sånt. Da er det liksom Øystein da. Så flytta vi hit, og da skulle jeg servere. Jeg ville jo gjerne lage noe god mat. Ja, noe laks. Jeg tenkte, Gud, det må jo være noe annet han kan spise. Ta denne. Men han liker ikke noe. Han liker ingenting. Nougatti har jeg vel spist så lenge jeg kan huske. Fra jeg var liten pjokk. Nougatti smaker jo sjokolade. Det blir jo som å spise mat og godteri på en gang. Og når det er det jeg liker, da må jeg bare spise det. Det hender jeg får hodepine litt ofte på jobb og sånn, men det er ikke sikkert det har noe med kosthold å gjøre. Når Astrid begynner å kommentere at tenk på helsa di, da tenker jeg bare at det tar jeg når den tid kommer. Jeg gidder ikke tenke på det nå. Når han kommer ifra jobb, så er det å legge seg ned. Da er det TV-en. Det er det han klarer resten av dagen da. Han gidder ikke gjøre noe med meg. Orker ikke. Han gidder ikke være med meg på noe som helst. Vi har jo rett opp gifta oss. Men det sikkert kan endre seg. Da er det ikke noe håp for oss. Jeg har tatt med meg Øystein til et helsesenter for å ta en grundig helsesjekk. Testen vil vise om han har mangelsykdommer og avdekke hans fysiske alder. Kom igjen, kjør på nå. Øystein er 31 år, men hvor gammel er egentlig kroppen hans? Da har jeg fått svar på testen du og jeg tok sammen, fysisk alderstesten, og jeg er redd jeg kommer med dårlige nyheter. Du ble 41 år.
eldre. Det vil si at du har en fysisk alder på 72 år. 72 år gammel! Dette viser hva et fullstendig skakkjørt kosthold kan gjøre med en ung mann. Jeg trodde ikke det var så ille. Altså. Det er jo en syk mann. Altså, ikke syk mann, men han er fysisk syk. Han er jo syk. Hvordan skal jeg forholde meg til å være snill mot han? Så ikke han gjør noe. Hvordan jeg skal legge til rette for å si det rett ut en pensjonist, da. Det er fælt å si det sånn. Du er jo på alder. Han er jo faktisk ett år eldre enn mora mi. Astrid, kona di. Hun er sjokkert. Jeg er faktisk ikke sjokkert. Nei. Fordi du har gitt fullstendig blaffen i hva du har puttet i kroppen din. Du har gitt faen hele veien. Det er det ene. Ja, jeg har gjort det. Og det som er like galt, og som kanskje er enda verre, det er at du fucker opp hele det sosiale livet ditt. Hva er det du holder på med? Hele familien splittes opp. Du må velge mellom Astrid eller Murati. Well, guess his choice. He stopped the Nutella eating, and ever since he has not touched the Nutella box. Now he is eating normally, and I mean the sale of the Nutella in Norway has gone down. Thank you.